Men Pelle Proffen er jo også blitt en knallsuksess, da. Og du, Bakke, hvordan syns du det er å være et idol? Nei, det er moro i hvert fall at filmene går så bra. At folk finner noe i de filmene som de setter pris på, som rører folk. Liksom. Det syns jeg er veldig gøy. Akkurat det idol, altså. Om man blir idol i Norge, det er jo egentlig et annet spørsmål. Jeg ser ikke på meg sjøl som idol, i hvert fall. Ja, men du merker vel at alle jentene ser på deg sånn? Ja, det er klart, det blir mye oppmerksomhet rundt deg når du har vært med på en sånn, ikke sant? Men det er stort sett det fordi folk er veldig nysgjerrige, og de ser på noe sånn film og skuespillere som veldig sånn overdimensjonert fordi de har vært med på film, ikke sant? Så film er veldig stort i folks øyne. Men jeg vil helst bare være Håvard og bli kjent med nye folk, men det kan være litt vanskelig å til, i og med at folk kjenner deg fra før, liksom. Ja. Drømte du om å bli skuespiller da du var liten? Nei, egentlig ikke. Altså, jeg har alltid vært sånn opp på scenen og opptre med alt mulig, liksom. Men det har stort sett gått i musikk, da. Det er det som har vært drømmen min, bestandig, å spille i band og leve av det, liksom. Men skuespiller kom liksom etter hvert, da. Har du noe idol? Det varierer. Det kommer an på det. Stort sett de som står på, de som tør å gå sine egne veier innen musikk, eller som tør å gå mot strømmen, da. Ja. Å være ærlig mot seg sjæl og det de gjør, og det beundrer jeg. De som har deg som idol, lurer sikkert på én ting. Har du noen kjæreste? Ja, jeg har kjæreste. Og så er det én ting til jeg lurer på. Kommer det en ny Pelle Proffen-film? Ja, det må vi spørre om, det. Det er ikke sikkert. Altså, ja, de planer. Ja. Det er filmstyr og sånn, vet du. Det er over nå. Jeg er for å spille rock'n'roll, vet du. Ja, men, altså, dere er vel glad for at han har vært med i film? Dere spiller jo litt på det? Glad for at han har vært med i film. Det veier begge veier. Det er både positivt og negativt. Positivt fordi vi har en sånn PR-greie som andre band ikke har. Ja. Og negativt fordi folk har problemer med å ta oss litt seriøst, tror jeg. I og med at liksom, de skjønner ikke helt at Pelle kan spille rock'n'roll-band, liksom. Og det gjør han jo ikke heller. Det er Håvard som spiller. Ja. Nei, skal vi gå og spille? Får det. Ja. Ha det bra. Everything is pure and the dream, but scratch the surface of all the lies. The dream is gone when you open your eyes. This is where we hang on the freedom of speech. How about starting to practice what you preach? Speak your mind about what's bothering you. Speak about the truth and put a label on you. In the land of the free, where the dollar rules society. The illusion is there for all to see. Yeah. Come on, step inside the youth paradise. It's where the looks of joy in their eyes. Opportunities for all to share. Come on, get yourself some dope, you'll be a millionaire. Welcome to the center of the arms race. Let's get another bomb just in case. Sudden death while the free boys play. Who cares who? As long as you face in the land of the free. When the dollar rules the society. Land of the free. The illusion is clear for. Want to see you get ya.
the time it was society. Land of the free.